Takk. Det er gledelig å vite at det konservative ikke er ekstreme, selv om vi i Høyre kan få følelsen av at når enkelte på venstresiden angriper oss nå om dagen i velferdsdebatten. Jeg vil understreke hva som er Høyres poeng med hele interpellasjonen. Det er at vi faktisk forebygger rotløshet. Vi skal forebygge at alle disse gutta som er små inni seg, men som pumper muskler fordi de skal føle seg sterke og trenger ære, at de skal se behov og finne andre måter å løse utfordringene sine på. Det er dette i bunn og grunn denne interpellasjonen handler om, at de ikke skal bli rekruttert inn i negative miljøer, eller at vi får økt forekomst, som representanten Werp er inne på, i forhold til business hvor det er mafialignende tilstander. TV3-programmet Bygg og bedrag, der er det ganske mange av de som har opplevd ting. Man burde gå etter i sømmene de selskapene de har benyttet, og hvem de har tilknyttet for å kreve inn penger, for eksempel. Hvor mange av de er renhårige selskaper, ikke bare leverer et produkt, men at de faktisk leverer litt mer enn et seriøst firma bør levere, i form av banking på døra av store muskuløse menn som ikke har rent mel i posen. Statsråden var inne på dette med bestått og ikke bestått politistudenter. Jeg vil bare få en avklaring, fordi i åpen høring i justiskomiteen så ble det opplyst om at flesteparten av de som ikke hadde bestått, det var på grunn av skyteprøve, og de ble rutinemessig tilbudt midlertidig ansettelse. Om det er en ny praksis eller helt ny tall i år, det vil jeg gjerne vite. Ellers så må jeg si at jeg synes det er litt artig å lytte til Arbeiderpartiets justispolitiske talsmann Bøhler, for det han fremførte var jo et godt stykke unna den opposisjonsrollen han har hatt i media på mange av disse spørsmålene, hvor han har vært bekymret for ganske mange av de forholdene vi tar opp, også tilfeldigvis på bakgrunn av enkeltstående oppslag. Så det er godt å se at første nestleder i justiskomiteen er bedre koordinert med statsrådet i forhold til svarene han gir her i dag. Jeg synes imidlertid at man kanskje ikke skal være så fornøyd med status quo, men i likhet med sin egen statsråd være opptatt av å gjøre ting enda bedre. For jeg synes statsråden var vesentlig bedre i sine svar. Han var åpen og lyttende, og det kan jo ikke være sånn at et opposisjonspartis rolle er å sitte og vente på saker fra regjeringen, ikke kan lure på ting underveis. Fordi dette er saker som vi er opptatt av. Dette spenner over et vidt spennvidefelt. Så jeg må si at jeg tillater meg på vegne av Høyre å fremme både spørsmål og interpellasjoner om ting vi lurer på, som ikke vi får vite om når vi sender skriftlige spørsmål, og ikke sitter i lukkede møter i regjeringskvartalet. For dette er saker som vi bryr oss om, som er opptatt av, og vi ønsker altså en mer offensiv politikk, og ikke bare en status quo-politikk. Men jeg har lyst til å avslutte med å rose statsråden for å ha en åpen holdning til at man diskuterer denne type spørsmål, for jeg tror det er viktig at vi har en forutgående debatt før handlingsplanen også kommer, sånn at vi minner hverandre på at det faktisk er et samlet storting som er opptatt av dette. Og så er det opposisjonens rolle å faktisk yte litt nødvendig dugnad i forhold til at regjeringen fremfører og fremmer ny politikk så raskt som overhodet mulig. Men aller helst vil jeg også ha et svar på dette med opptaket og disse som ikke har bestått. Hvor mange av de er det som er på grunn av skyteprøver, som uansett rutinemessig ville få tilbudt midlertidig ansettelse?